leder og leder for Islamsk råd og også imam. Sånn at imamer er også representert i dag, hvis det er noen som skulle lure på det. Vi skal ikke kaste bort mer tid. Vi har viktige personer her som har tatt seg tid til å komme hit på veldig kort varsel, og det takker vi dem for. Vår neste appellant er utenriksminister Jonas Gahr Støre. Vi ber Jonas Gahr Støre tenne på lys. Et symbol på håp i den tiden fullt av konflikter. Så da overlater jeg bare mikrofonen til Jonas. Ta Jonas godt imot. Ja, kjære alle sammen, takk til Islamsk råd for dette arrangementet, dette initiativet. Jeg tenkte vi kan begynne der at det vi akkurat nå alle har felles, det er at vi fryser. Slik at her spiller ikke religion noen rolle, her spiller ikke politikk noen rolle, her spiller ikke alder noen rolle. Og jeg vil henvende meg til dere i dag ved å si at vi er samlet her på tross av alle de stedene vi kommer fra. Om det er ulik religion, ulik politikk, ulik alder, ulik bosted, men på grunn av noe vi har felles, nemlig om at vi ønsker å bo trygt i denne byen som er vår. Vi ønsker å bo trygt fra kriminalitet, terror, det som gjør livet utrygt. Og vi samler oss i en ganske flott norsk tradisjon. Og det er at når slike fenomener dukker opp, som vi så forrige helg i Stockholm, så vender vi det fenomenet ryggen. Og det gjør vi ikke ved å bruke frykten som våpen. Ikke ved den metoden som terror ønsker å spille opp til, nemlig om at vi skal bli mistenksomme og frykte vår neste. Vi gjør det fordi vi kommer sammen i noe vi har felles og går over alle disse inndelingene vi kan komme på. Nemlig om at vi ønsker å leve trygge liv for oss og våre nærmeste, og det gjør vi når vi bor sammen. Budskapet er egentlig så enkelt som det. En ting til. I debatten om et mangfoldig Norge, så blir det ofte debatt om minoritet og majoritet. Jeg skjønner hvorfor. Men et utgangspunkt for å diskutere hvordan vi skal leve sammen i denne byen, det er kanskje at vi alle egentlig er minoriteter. I deler av det som er livet vårt, interessene våre, politisk oppfatning, religion, der vi bor. Og alle må vite at det å leve gode liv for en, det krever at vi føler en trygghet for alle. At vi er en del av dette begrepet, vi i Oslo, vi i Norge, der alle hører med. Og da er det flott på en dag som denne, hvor vi lever trygt i Norge, at vi spontant kommer sammen i kulla, rett før jul, med det enkle budskapet om at vi står sammen. Og det er et budskap som går over alle de inndelingene vi kan lage av oss. Det er et initiativ regjeringen støtter, og som jeg er stolt av å være til stede på. Jeg ønsker alle god jul og gode feriedager, uansett hvordan man kommer til å feire den. Det er et fint initiativ å stå sammen og vende ryggen mot de som vil spre frykt. Og det viktigste vi kan gjøre egentlig, det er å ikke la den logikken slå rot. Det er grunn til å føle at vi har trygghet i Norge, og vi skal bruke den tryggheten til å bekjempe de som ønsker å spre frykten. Takk for oppmerksomheten og en fortsatt god dag. Tusen takk skal du ha.